Hvem var det synd da? Min. Nei, den var i hvert fall min. Det var noe som jeg har kjøpt det. Min! Ja, jeg har fått jo finne. Først finne som ferdig med dette. Ja, ikke sant? Ikke det like greit. Det er Anja. Det har de ventet så mange. Ja, det første for det. Det er Julia, ja. Ja. Min. Ja, Skal jeg hjelpe deg? hva sa Anja for det? Takka. Nå skal jeg huske hvem som hvem sitter her, for det klarer ikke jeg. Det er store, for det har gått og Det var jo Anja igjen, det. Ja. Mamma må lyst til. Ja, han skal finne til det gule kjøp. Det er bare mine. Å, jeg er ikke løye bare til Anja her. Jeg får det bare. Er det for han som... Det var Julia. Ja vel. Ja vel. Det var Julia. Nja. Min. Nei, min. Se her. Se Julia, se her. Ta den du. Den er Julia sin, og den er Julia sin. Ja. Og det var også Julia sin. Så må du pakke den også. Sånn. Og det er ikke godt for denne. Nei. Det er Anja sin. Det visste du jo så lenge du har vært her sortert i. Og takk og pris. Det er en hund. Det var Anja. En pastor. Og det var Anja, og det var Julia. Sånn. God her. Å ja. Mamma, hva er det skummelt? Må jeg hjelpe? Hva er det skummelt når jeg Ja vel. småger? Hva er det da? Hva er det da? Her er det noe kjempe. Har du fått klubbhus? Takk for pris. Takk for pris. Takk for pris. Wow, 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 wow. Har du Jo, fått jeg vet den klubbhus? her. Ja, faen var det. Hva er det? Det er klubb, tror jeg. Er det klubbhus? Takk for pris. Takk for pris. Takk for pris. Det får takke opp. Det åpner sånn, ja. Ja, Hallo, ser ikke jeg fælt? det var jo ikke... Det er jo... Ole Dum! Nei, Ole Bruun. Nei, Ole Dum. Det har han blitt enige om.